Ja, jeg skal nett vise hvor en endrer hvis du er ny på Solid Edge SD4. Hvis den for eksempel går på en isopart, så vil en se at når det kommer opp synkronized, da vil jeg alltid gjøre når du er ny bruker og nyinstallert program. Nå anbefaler jeg at en slår av igjen vinduet. Går en opp på Application button. Går en på Solid Edge Options. Går en på Helpers. Og så slår en ifra Synchronize over på Ordered. Jeg vil anbefale å bruke Ordered til undervisning på skole. Hvis det nå går inn igjen på isopart, så vil en se at det der står Ordered.